sjekk den bilen som står bak meg her nå på Oslo Motorshow ved Lillestrøm. Polestar Electric Roadster Concept. Vanligvis så begynner jeg innledningsvis i videoen med å begynne å ta en liten walkaround, og det skal vi ta etterpå. Men først så har jeg lyst til at dere bare skal se på den Roadsteren her. Nyte syden av bilen og design. Den er helt vanvittig. Jeg tror faktisk det skal være litt stille nå, så kan dere nyte den. Roadster Electric er bygd på 800 volt arkitektur som skal gi svært gode ladehastigheter. Polestar har bekreftet at Roadsteren leveres med dual motor, altså firehjulstrekk. Batteristørrelse vet vi ikke ennå, men Polestar har satt seg et mål om en effekt på 650 kW eller 871 hestekrefter, 900 Newtonmeter og en rekkevidde på antatt 600 km. Med slike tall er det ikke overraskende at 0-100 km i timen er på lave 3-tall, 3,2 for å være presis, og en toppfart på 250 km i timen. Her ser du logoen til Polestar. Også de kanskje som er litt våken her tidlig om morgenen, de kjenner igjen at formene etterligner disse Blade-lyktene her, som for øvrig er litt distansert fra hverandre, og det skal visst nok representere at de ønsker å skille seg litt fra søsterselskapet Volvo, men ikke offisielt, det er bare ryktene. Foran så har vi det som er Safety Zone, som erstatter den tradisjonelle grillen, altså luftinntak som man har sett på fossilbilene før. Nydelig pinstripe som følger rundt bilen hele veien. Sjekk de hoffene her. Jeg tok en liten prat med Conny Blumet, design manager i sted. Han fortalte at de har vært veldig opptatt av stands på den bilen her. Og det har vært viktig å få hjulene helt ut, og at de bygger helt ut inni hjulbuene inni her. Og at fra hjulene så bikker karosseri innover, for det gir en sånn muskuløs stance, også hvordan det ser ut når den står på veien, og gir mer sportslige inntrykk. Og så merker du når du ser bilen i profil, se hvor sentrert sjåføren sitter. Sitter helt i midten. Det er ganske spesielt for sportsbiler. Vanligvis så sitter sjåføren enten litt lenger fram hvis det er midtmontert motor, eller lenger bak hvis det er frontmontert motor. Når bilen er elektrisk, og så bygd på spesifikk elektrisk plattform, så er det ganske mange hindringer i designprosessen som vi slipper å tenke på, som gjør at de kan gjøre sånn at de får vekten balansert helt 50-50, og så sjåføren kan sitte helt optimalt for best mulig følelse under kjøring. Her har vi en fiffig liten detalje. Sjekk der, charging status. Her blir det en sånn det er Lotusen som bråker. Vi skal se på den etterpå. Charging status her. LED-lys som kommer bortover her. Det er jo ganske tøft. Disse såkalt Blade-baklysene har den samme knekken som frontlyktene. Lysene fungerer som en slags spoiler for å bedre aerodynamikken på bilen. Samme her oppe på siden, foran bakhjulet. Her går jo luften innover her. Kjøler bremsen og dekkene og så videre. Ganske rått. Polestar Electric Roadster Concept, den skal komme ut på veien i 2026. De har solgt, eller de har tatt imot bestilling av 500 stykker allerede som kommer i sånn spesial California Edition. De koster 2 millioner kroner, sånn $200 000 per stykk. Utsolgt med en gang. Bare, vær så god. Men Polestar er jo veldig bevisst på miljø. Og de har et mål om at den bilen her skal være uten karbonavtrykk innen 2030 når den produseres, og at alle Polestar-bilene skal produseres uten karbonavtrykk innen 2040. Her har vi flytende armlene her.
setene, du ser ikke på den bilen her, men setene, de skal være 3D-strikket med monomaterialer. Altså poenget med å 3D-strikke stoffet i bilen, det at det blir mindre avkapp når bilen produseres, og så blir det rett og slett mindre waste, mer miljøvennlig med andre ord. 22 tommers hjul med Akebono-bremser, og her ser du digitalspeil som vi har sett tidligere på for eksempel Audi e-tron. Gjenstår å se om de blir godtatt. Konseptbilen som ble vist, den kom med en drone som slapp ut her, men den har de droppet i en eller annen grunn. Veldig høyt prosent av denne Roadsteren, den bygget av aluminium, blant annet chassis og sånn, på grunn av lettvekt og ekstremt høy stivhet. Aluminium kan resirkuleres så mange ganger du vil, men veldig ofte det som problemet at når du resirkulerer aluminium, så skiller ikke de legering av aluminium, og da svekkes aluminium. Men hvis du tar hensyn til det i produksjonsprosessen, så kan du bruke en legering av aluminium som kan resirkuleres så mange ganger du vil, uten at materialet svekkes. Det har Polestar gjort her. Så allerede før bilen på veien, tenker Polestar på hele bilens livsløp. Jeg pleier å holde mine egne synspunkter av hvordan bilen ser ut litt adskilt, men jeg skal slippe regelen min litt for den bilen her. Den ser helt hinsides fett ut, det må jeg bare si med en gang. Håper det gjenspeiles i filmen her, men man må nesten se den in real life for å skjønne hvor vakker den og hvor godt den designet, rett og slett. Men det jeg synes veldig interessant med denne bilen her, og med Polestar ikke minst, det at hvis du tenker så tradisjonelle supercar-produsenter, sånn som Ferrari, Lamborghini, de har jo brukt over 100 år å utvikle de fossilbilene som de har ut på veien nå, til å bli så raske og så ser ut som de gjør nå. Polestar har brukt knapt 5 år for å bygge den bilen her. Også sånn som Conny Blomé sa til meg, han designmanageren, og for øvrig det intervjuet kan du se på hvis du klikker her oppe, der han går enda mer i detaljer om design på bilen. Man sier at teknologien jo der. Det bare å utnytte den, og når du har elektriske drivlinjer, så det så mye enklere å hente disse høye sinnssyke ytelsene som denne Electric Roadster Concept har. Så inntil den på veien i 2026, og for de som har et par millioner på bok, blir sikkert 3 millioner når den kommer til Norge, så det bare en nyte syn av den. Jeg gleder meg masse til å se den på veien. Håper kanskje en gang jeg skal få prøvekjørt den. Men ja, nei, nå må jeg bare legge fra meg kameraet, det blir for mye følelse. For en vakker bil, altså.